Nå skal dere snart få høre en sang som kommer fra filmen Alene hjemme, som kom på kino for 30 år siden. Dere har sikkert hørt den før, for det er nemlig en sang vi i koret elsker å synge. Birgitte Woland Håvik er med på å lage noen av disse magiske tonene med harpen sin. Første gangen jeg så Hjemme alene-filmen, da var jeg kanskje 8 år. Filmen er kjempemorsom, og den har masse fin musikk full av julestemning. John Williams, som har laget musikken, det er han samme som har skrevet musikken til Harry Potter og til Star Wars og Superman og masse andre filmer. Og han er en mester til å bruke symfoniorkestret til å få frem forskjellige følelser og stemninger. Og i Somewhere in My Memory, som vi skal spille nå, så synes jeg nesten jeg kan høre stjernene på himmelen og julelysene på husene. Ja, den er nesten som et julekort av lyd.